Tommy Edvardsen, I morgen det klart for årets siste hjemmekamp på Hjemslund mot Stjørdals-Blink. Hvordan ser du frem til det? Nei, vi gleder oss, vi. Nok en hjemmekamp, og vi skal vinne historiebøkene vi planer om, så vi ser frem til det. For det kan vi klare med seier I morgen, så blir det første Kiel-sesong som vi har data på, I hvert fall, der vi har vunnet alle hjemmekampene. Det stort å kunne ta en sånn historisk plagg? Selvfølgelig det stort. Det er noe veldig få klubber klarer. Det blir en prestasjon hvis vi klarer det. Det altså blitt kjent at du legger opp etter sesongen som profesjonell fotballspiller. Så blir det din siste hjemmekamp på Hjemslund. Hva dine tanker om det? Det litt vemodig. Samtidig så gleder jeg meg til kamp, som vanlig. Men da blir det andre ting som kommer I fokus. Sånn det noen gang. En gang må det ta slutt, og det gjør det for meg nå. For du trebarnsfar, tre små gutter, og det litt derfor du velger å da, trappe det? Ja, jeg ønsker å bidra 100% på hjemmebane, og det vanskelig når man har en jobb som fotball, også, så da blir det vanskelig å være 100% på to plasser. Du kom til Kiel I fjor høst, og du kom hit for å hjelpe oss til å rykke opp, sier du selv. Det vi klart I år. Føler du at du har gjort på en måte, jobben din? Ja, vi har nok klart det, så har vi gjort jobben vår. Da. Så det har vært moro å få være med på en opptur med Kongsvinger. Kongsvinger hører jo hjemme høyere opp en andre divisjon. Og at jeg har fått lov å være med på det, bare helt topp. Og vi satser på tre poeng og seier I din siste kamp på Hjemslund, Tommy. Satser på det.